Vestre Harpus på NS-møte i 43 og sånn. Det er liksom en sånn da, en variant da. Ja, nok om det. Ja, vi må videre. Før vi tar... Vi har mye vi skal gjennom i dag. Vi skal ha mye, ja. Det er siste gang. Vi trenger ikke være morsomme nå, for det kommer ikke flere forestillinger. Vi kan egentlig sitte og være trist og lei oss og sånn da. Det går i dass uansett. Kom igjen, ja. Før vi tar i kveldens gjester, så må vi jo snakke litt om fremtiden. For i og med at dette er siste mandagsklubb, så er det mange som lurer på hvordan det skal gå med oss som er med i programmet. Og det er jo et veldig viktig spørsmål, ikke minst for oss selv. Vi skal derfor se hvordan livene våre kommer til å se ut om 5 år. Vi skal nå flytte oss 5 år fremover i tid, nærmere bestemt til år 2004. Det har vært begivenhetsrike år siden programmet ble lagt ned våren 1999. Og hvordan har det så gått med gjengen fra mandagsklubben? Her på Lørenskog utenfor Oslo bor Silje Kristine Stang. Hva har hun så gjort alle disse årene? La oss høre med henne selv. Ja, på jobbfronten var det jo litt vanskelig de første årene etter mandagsklubben, og det er klart det ble jo litt ekstra tungt da når TV Norge gikk konkurs. Men nå føler jeg at jeg er oppe og står i den nye jobben nå, så føler jeg at jeg får bruk for programledererfaringen fra TV Norge, at det er viktig at jeg har det, rett og slett. Gustav, 46, 46. Bingo! Ja, da har vi bingo her. Vi går videre med nytt spill. Kjærligheten, ja. Jeg har jo samboer. Han er jo veldig hyggelig. Ikke noen drømmeprins akkurat, hverken på fest eller i senga, men vi har det veldig fint sammen. Silje, ja? Jeg får ikke de bollene til å heve. Det er... Han driver og baker boller, skjønner du. Her er kamera på, ja. Alt. Her må jo jeg gjøre alt selv. Kom igjen da, så skal jeg hjelpe deg med dem. Ja, yes. Hei. Jeg var jo på en sånn gjennomgangsfigur. Espen! Ikke sant? På de mandagsportrettene. Skulle du ha hjelp til de bollene, eller? Ja. Gjengen fra mandagsklubben er jo ikke så sammensveiset som vi en gang var. Altså, Thomas ser vi aldri mer. Og Nils Ole, vi besøker han selvfølgelig, men det vil jo være en overdrivelse å si at det er noe særlig kontakt mellom oss, da. Hallo, Nils Ole! Nils Ole! Hallo! Hei! Her kommer Silje og Espen! Hei! Hei! Du, jeg har bakt bolle til deg, jeg! Se her, vil du ha bolle? Jeg har blitt så glad i å bake, vet du! Ser du det? Ja. Ja. Har Thomas vært her i det siste da? Har Thomas besøkt deg? Vi ser aldri noe til Thomas lenger vi. Han er så opptatt. Det er mye som har skjedd i hans liv også. Mandagsklubben, ja, nei. Ja, det var en morsom tid, det var jo helt uten tvil. Men det er lenge siden nå, det merker jeg, det må jeg si. Jeg føler altså, jeg har utviklet meg enormt siden det, og den nye jobben min nå, den krever mye mer av meg. Jeg får brukt meg selv mye mer, og ikke minst så er det jo en enorm intellektuell utfordring. Kategori nummer 5 er Norge i 1999, og kategori nummer 6, min favoritt, motorsport. Og husk, her er det jeg som har svarene, og dere som stiller spørsmålene. Vi spiller Jeopardy. Privatlivet, ja. Nei, det er godt å endelig ha fått orden på det, det må jeg si. Det var jo mye farting jeg tenker på den ungdomstiden jeg hadde, og særlig rundt mandagsklubben og sånn, så var det veldig mye unge jenter og sånn, men... Jeg føler at ting har ordnet seg også på privatfronten, og nå har jeg funnet det vi alle drømmer om, nemlig det å treffe en som man kan bli gammel med, og en som man er glad i. Er vi snart ferdige, eller? Jeg vil gjerne ta en dusj, jeg, altså. Er dette det eneste han har gjort på den ventelønnen på TV2 nå på et år, er det? Ja, dette var egentlig utrolig godt. Tror jeg kan få en til. Det gikk jævlig fort, Silje. Ja, det er fredag i dag, så skitter. Få en pils inn til Silje. Da er det på tide å ta inn kveldens gjester. Først, ta godt imot en av de mest populære jentene på byen her i Bergen, Mia Hundvin. Velkommen. Takk. Ja, på onsdag så tok Tertnes sølv i serien. Har dere feiret heftig de siste dagene? Nei, vi var på kvinneprosjekt mot Sydney 2000, så vi reiste. Vi stod opp 6 måneder etter, så det var ikke så veldig heftig. Åh. Det er veldig skummelt. Det skal ikke vi i morgen. Skål! Herlig å være litt sånn første vei på.
Hva gjør du nå som håndballsesongen er over da? Den er bare over en måned, så er det på den igjen. Så det er vel pusse opp et hus. Hva sa du? Hva skal du? Du skal pusse opp et hus. Pusse opp et hus? Ja. Gjør du det i alle ferier og sånn? Ja. Okay. Hvem sitt hus da? Mitt. Ditt, ja. Mm. Okay. På 4000 kroner i måneden. Får du det for å pusse opp ditt eget hus? Mm. Ok, av hvem da? Kjæresten min. Har du type, ja? Akkurat. Men, ja. Ok, det kunne du sagt. Ja, det har vi ødelagt litt. Altså. Det spør vi om når vi booker gjester i dette programmet. Det sa ikke du noen ting om. Men Mia, en annen ting. Altså, i kåringen i mann av Norges mest sexy kvinne, så kom jo du da på førsteplass. Og jeg kom på 41. plass. Har du noen tips om hva jeg kan gjøre for å komme litt høyere opp, eller? Skaffe deg noe som manipulerer for deg, rett og slett. Aha! Ja. Du, er det det? Hva er det for noe? Det leste jeg bare i dag, det sto at det bare var tull. Det stemmer ikke. Hva er det for noe? Jo, altså, nå vet jeg ikke så veldig mye om dette her, da. Det sto i BA, er det noe som har BA for i dag her? Det sto i noe for i dag. Ikke sexy, stod det. Jeg har BA for i dag. Det sto her, jeg så det. Ja, dritig, jeg kan finne dette etterpå. Bare, hva? Der, ja, ikke sexy! Her står det, bare noen som har Dagens Næringsliv skriver det. Utrolig dårlig gjort. Du er jo veldig sexy. Ja, også, jeg synes det. Det er sånn. Det er feil. Dette er... Men vi tar det fra et sånt veldig... Unnskyld. Det er greit. Vi går videre. Ja, vi går videre. Vi er nødt til å ta en siste gjest. Han har vært seksualopplyser for en hel generasjon. Og er i tillegg en av Norges morsomste menn. Ta godt imot NRKs framtidsstrateg Trond-Viggo Torgersen. Velkommen. Takk. Thomas har jo tidligere uttalt at alt han kan om sex har han lært av dine opplysningsprogrammer. Er du glad for å ta til? Jeg var litt bekymret for det når han sa det første gang. Men de rapportene jeg har fått tyder på at det er forholdsvis greit. Men du har ikke noe å klage på, du. Jeg har stelt veldig pent på deg. Jo, men når du hører han sitter og forteller om kvinnerobringene sine, ja. Blir du litt sånn i tvil om du har gjort en god jobb? Det er en del av syndromet hans. Det er ikke det organet jeg er mest bekymret for hos han, for å si det sånn. Men... Ikke spør meg hvilket det er. Ikke spør meg hvilket det er. Men ellers så driver du og setter opp en musikal med din gode venn Flode på Oslo Nye. Ja. Går det bra? Ja, det er ikke godt å si. Jeg vet ikke hvordan jeg skal tolke spørsmålet, men jeg tar det i beste mening. Jo, da vi har skrevet et teaterstykke, en musikal, som de begynner å selge billetter på nå, som de skal opp til høsten. Det er sammen med Georg Keller, og, som da har skrevet musikken, og så... Skal. Jeg skal ikke si om det. Har du mistet jobben i NRK? Alle så det i dag i avisen. Ja, det er Dagsrevyen det. Men dette har vi visst om lenge. Altså, det er jo ikke noe nytt at Hans Steinfeld har jo lenge søkt noen permisjon for å realisere en drøm om å sette opp en pølsebod her i Bergen. Vi kan erklære Mandagsklubben for åpnet, og først så skal vi til dagens overskrift. I Dagbladet kunne vi i dag lese at vi får flere og flere rikinger her i Norge. Tusenvis av nordmenn har rykket opp flere inntektsklasser de siste årene, og antall milliardærer er doblet på 4 år. Skal vi tro Dagbladets beregning? Det er dette, altså. Så har... Litt gøy skal man ha siste dagen her. Skal vi tro Dagbladets beregninger, så har nå mer enn 100 000 nordmenn årsinntekter... Nei, det er helt feil. Det tror jeg er riktig ut av. Dette tror jeg blir en fin og lang kveld. Flere enn 100 000 har årsinntekter, tror jeg er riktig. På over en halv million. Ja, Thomas, er det bittert å se at også andre enn deg tjener penger? Så lenge jeg tjener mer enn deg og Nils Ole, så driter jeg i resten. Trond-Viggo, setter du pris på at samfunnet strømmer over av nyrike kjekkasser som Thomas er?
Ja, altså hvis de hadde vært like kjekke som han, så hadde det vært greit. Det er jo det som er litt av problemet. Nå begynner dette å ta form av en invitasjon fra Viggo. Ja, jeg trodde du var litt interessert i det. Ja, jo, ja, selvfølgelig. Jeg er åpen. Det er gladdager i Bergen nå. Ja, ja, ja. Tydelig det, at det er liksom. Men mye av dere håndballspillere tjener jo ikke en dritt. Blir du sur når du ser hvor mye penger andre har? Ja, i dag bare så er jeg nesten, jeg er ikke fattig en gang, liksom. Så... Det er utrolig sånn som det var ille med deg. Mia her tjener så lite at hun var nødt til å gå ut i avisen og trygle om jobb som nakenmodell i Playboy. Hvor mye fikk du tilbud om for fadet å gjøre det? Men altså... Du fikk tilbud om hvor mye? Altså, vi kan, herregud, vi skal stille opp med penger her. Jeg har aldri snakket med Venkesten. Har du ikke det? Nei. Fikk du tilbud da? Jeg tror Bea fikk. Ja, hvor mye da? Var det på det? Jeg vet ikke. Ja. Nei, har du spennende for deg, Dromigo? Ja, vi kan ta en kron... Tar du visa? Vi kan ta kronrulling hvis Mia klærer seg etter pause. Vi er glad for det. Men på 80-tallet så gikk jo de nyrike på Baronen og svidde av 100 000-vis av kroner på en kveld. Savner dere den tiden? Ja, jeg synes det var hyggelig å bli spandert på av dumme, rike folk som gjerne vil omvise seg med kjendiser. Jeg synes det var veldig ordentlig, men... Jeg gikk på barneskole, så... Ja, det samme. Så gudslår det var ingen som spanderte på deg? Nei, det skal jeg ikke ha på. Altså, 80-tallet for meg var helt vilt. Jeg hang jo rundt på fritidsklubben på Rød. Jeg brukte opp 5 etter 5 på billiard og cola. Det var... På forsiden av VG i dag kan vi lese om en... Nei, unnskyld, det var ikke det ennå. Nord-Norges, men dette går veldig bra. Gudskjelov siste gang. Ja, Nord-Norges mest suksessrike forretningsmann, Jan Even Trutnes, tjente i fjor over 20 millioner kroner på å drive spilleautomater. Han viser stolt frem bilen sin og uttaler at har du Mercedes, så vet du at du har power. Ja, Nils Olav. Fra Trutnes. Føler du at du har power når du kruser rundt i 83-modellen for et Sierra stasjonsmann? Det er en 90-modell Sierra stasjonsvogn, vil jeg bare ha sagt. Dessuten så trenger ikke jeg å speile meg sånn i lakken på en bil for å vite at jeg har power. Altså, jeg speiler meg i øynene til kjæresten min, og der ser jeg at jeg har power. Liksom. Så det er veldig fint. Nordlendingen sier at kjører Mercedes, så vet du at det er power. Mm. Det er mulig det er sånn i Nord-Norge, men i Oslo så er det sånn at kjører Mercedes, så vet du at det er drosjelappen. Det er litt forskjellig, kanskje. Men kjører du Saab Cabriolet, derimot? Det var det ikke, Emma. Nei, det vil han ikke ut på. Hva med Saab Cabriolet? Fortsett. Nei, jeg vil ikke. Hva med det? Kjører du Saab Cabriolet, så... Ja, jeg har sagt det 100 ganger før. Hva er det? Men burde disse nyrike, det inkluderer jo i og for seg også Thomas, vise litt mer ydmykhet? Det er veldig få som blir rik av å være ydmyk, liksom, eller ydmyk av å være rik. Du blir rik av å være grådig, og det er noe helt annet. Så, skål, Thomas. Skål. Ja, så var det forsiden av VG da, hvor vi i dag kan lese en kvinne som i hvert fall har skjønt at penger ikke er alt. Hun vant 4 millioner i lotto, men nektet å ta imot pengene fordi hun hadde fått kupongen av en plagsom beundrer. Ja, hvordan hadde dere taklet å bli avvist på denne måten? Altså, dette er litt vanskelig for å sette meg inn i, rett og slett. Følelsesmessig, altså man har tilbud om 4 millioner, og så vil man ikke være med på forhandlinger engang. Altså, jeg ville liksom nærmet meg det litt. Bare spurt om hva? Ja, vi kan jo drøfte hvor mye og sånn. Men, ja, ja, nei, jeg er med på det. Altså... Ja, du returnerer ikke en kupong på kupong. Nå jobber jeg også. Dette skjer ingen andre steder. Men jeg skjønner jo at hun ikke blir så veldig charmert. Altså, det å tilby damer penger er jo et sjekketrikk som vanligvis er på forball tyskere på tur i Thailand. Jeg skjønte det. Men det var jo ikke noen penger på denne kupongen. Tupongen. I utgangspunktet var det bare tippet. Men hva er det da, så lenge dette folk lodd som de ikke vinner på? Det er jo ikke noe... Nei, det er selvfølgelig litt lusent å gå til Bjørn Nordhjem. Hun vil jo ha de hun ikke vant på. Vil hun ha de? Ja, hun vil jo ikke ha de hun ikke vant. Nei, de hun vant på. De vil hun ikke ha. Jo, men når man får 4 millioner kroner, burde man ikke da holde ut noen år med overraskende blomsthilsener og slivere telefoner? Ja, det vet vel du alt om. Det er jo sånn du har hatt det som programleder i Mandagsklubben. Ja, men det var ikke 4 millioner da. Jeg er ikke helt enig. Vil du sagt nei til dette? Jeg sa jo nei til Playboy. Playboy. Ja, det var fordi du var for kjip betaling. Fikk du 4 millioner? Ah, ok.
kanskje da, nei. Men du har ikke fått noen lottokuponger i posten etter at du ble Norges mest sexy kvinne? Nei, jeg har heller fått Johnny fra Stavanger og litt sånne ting da. Så. Har du fått Johnny fra Stavanger i posten? Det er ikke mange som får den. Jeg er ikke like fristende. Jeg kjenner ikke Johnny fra Stavanger, så kan jeg ikke svare på, men... Vi skal over på TV-fri uke, for i Aftenposten kunne vi på søndag lese at den uken vi er inne i nå er utropt til TV-fri uke av den kanadiske organisasjonen Adbuster. De mener hjernene våre forurenses og skades av den overdrevne TV-tittingen, og tiltaket har vært en suksess i USA, Kanada og England, og nå forsøker de altså å få oss nordmenn til å tenke i lignende baner. Ja, hvis dette forslaget har fått gjennomslagskraft, så betyr jo det at ingen ser på oss akkurat nå. Ja. Er det... Ingen, det er utrolig befriende. Det er ikke det litt deilig? Det gir jo en sånn utrolig befriende følelse at du vet at nå er det ingen som ser på oss. Ja. Det er så deilig for meg. Jeg følte, Trond-Viggo, hvis du vil klede deg på overkroppen og du tar varme, da har du det. Ja, vanligvis har jeg da kledet meg ut i dameklær, og det har vært en befrielse. Men, men så oppdaget du at det var noen som så på. Og da synes du det var litt pinlig. Da var det litt pinlig, ja. Men Thomas, hei. Du begynte jo å hallucinere når parabolen din streiket et par uker i påsken. Får du angst? Hvor lang påske har du opp, Rema? Par uker i påsken? Nei, par dager. Ja, da er det jeg med. Ta litt mer, du venner. Men får du angst av Adbusters forslag om TV-fri uke? Altså, man burde ha litt lettere. Jeg kunne gått med på altså, litt mykere start. TV-1000-fri uke kunne jeg prøvd først, og så kunne jeg sett hvordan det har gått. Nils Ole, hva? Du er vel bare glad for et hvert forslag som gjør at folk kjeder seg så mye at de til og med tar tid til å gå i teatret? Jeg har tydelig at det er dårlige TV-forhold her i Bergen, for det er jo fullt på nasjonal scene, er det ikke det? Så de kjeder seg vel fælt her da. Jeg vet ikke, kjeder deg med Kråkvik, er det dette? Det som går på nasjonal scene, vet du hva det er? God reklame. Går det bra, Mia? Ja. Er du støte? Ja. Kjenner du at du har gruven i det? Ja. Føler du at jeg er på TV og jeg er ganske god? Føler du det? Veldig. Veldig? Ja, jeg mener det. Hvis jeg får slippe til litt. Ja, det er jo et lite skjermtroll vi har på livet. Ja, det er det. Men dere idrettsutøvere er jo kjent for at det eneste dere bruker fritiden til er å lese tegneserier og se på TV. Blir du provosert når Adbusters slenger dritt på folk som ser mye på TV? Jeg snakker ikke noen gameboys, så jeg blir litt provosert, ja. Jeg tar ikke med denne konflikten. Nei, se på TV, jeg innrømmer det. Ja, og dessuten så er det jo ofte at vi lærer, altså når jeg ser på Baywatch for eksempel, så er jo det fordi at jeg har lyst til å lære noe om strandlivet på et fremmed kontinent, og lære noe om en annen kultur, og altså hvis jeg bare var interessert i å se på dame med store pupper, så kunne jeg bli dametrener i håndball, da. Det var ikke noe her enn det. Ja, vi har gått gjennom strek- og frosktriks i garderoben. Strekspiller, du? Hva? Du er kantspiller. Men, ja. Hva? Altså, de har ikke store pupper. Hva? Kantspilleren har ikke det, men strekspilleren er mye større. Er det en spesiell grunn til det? Nei, bare små ting. Nei, akkurat. Nei, jeg samler jo det. Vel, litt tilbake til Adbusters. De beskriver TV som om det skulle vært Satan selv. Er det egentlig så skadelig å se TV litt innimellom? Spør du meg om det? Ja, så du er sjef for en kanal, så vil vi gjerne... Nei, det er jeg absolutt ikke. Jeg er ikke sjef for... Nei, det var... Du sa at du kanskje ble det snart. Garderoben. Du sa det i garderoben, ja. Noen ganger vet man ikke hva man skal svare på spørsmålet, men det er ikke... Men det er like greit. Hva var spørsmålet? Om det er litt skadelig. Om Satan selv var på TV. Var det det? Ja. Om han har fått eget program i TV2. Vi kan godt gå videre. Nei, men altså, jeg er jo sendt ut tid fordi at det er på tide å legge ned dette programmet og begynner å få TV-serier, og det er jo et problem for NRK. Så dette er en... Hyggelig event for oss i NRK, ja. Men det er tull at man ikke kan lære noe å se på TV. Vet du hva, Trond-Viggo? Nei. Hadde det ikke vært for de programmene som du hadde når jeg var liten, så hadde ikke jeg kunnet onanere den dag i dag. Ja, det var ikke tull. Jeg visste ikke at Flode lærte noen det, men det var kanskje mye også. Jeg holdt på å si at... Hvilket program var du så på? Ja, det lurer jeg. Se TV 1000 med tørkerull. Det er liksom sånn egen.
Ja, men det var et eller annet. Jo, men det var et eller annet. Det lå i korten, liksom. Jo, men det var et eller annet eget. Du klarte det, Romigo. Du kunne... Det var ingen som syntes det var noe rart at du drev sånn seksualopplysning fra et loft med flode og alt sånt. Men jeg tror at vi hadde reagert ganske kraftig hvis Halvdan Sivertsen hadde tatt med seg labbetus opp i overetasjen og lært den å pusse tennene der nede. Det tror jeg. Det hadde jo kanskje gjort jobben litt mer spennende for Geir Børresen, men det er en helt annen sak. Nå har jo du selv fortalt at du var lubbende store fortjener som liten, så du føler deg mer identisk med kanskje Flode også, på en måte. Jeg tror du har misforstått noe, og husk at dette var før jeg traff kona mi i dette programmet. Flode hadde ikke noe tiss. Det var det alltid vært så rart. Han hadde ikke det. Nei, han ligger mer på konen, for å si det sånn. Ja, vi får fortsette denne diskusjonen. Dette var kanskje litt intenst. Jeg er straks tilbake. Vi skal da. Tilbake til Mandagsklubben. Vi skal i gang med ukens avisrunde. Og Nils Ole, det er du som begynner. Ja, altså jeg må si dere en ting. I dag har jeg en helt sensasjonell ting å komme. Som har skjedd her borte under... Hva var det for noen ting? Å, det var en kulepenn som datt ut. Og det er noe som har skjedd her ute under Media 2000. Og det er en helt spesiell oppdagelse du skal følge veldig nøye med på det bildet som nå legges ut. For dette her, det er... Calypso Helgesen kalles det, og dette er da hvordan NRK i neste årtusen har tenkt å konkurrere med værdamene på TV 2. Den dere ser bortest til høyre her, det er Geir Helgesen, og han som er i midten er Torleif Pedersen, og dette er et forslag som overgang mellom Dagsrevyen og Væremelding i NRK i neste i år 2000. Ja, vi zoomer på ordentlig inn på bildet. Det er Geir Helgesen. Ja, zoom inn på det, for lånet kamera. Se der borte. Dette er Geir Helgesen. Og se hvordan det er veldig sjelden at han lever seg såpass inn i rollen som jeg synes han gjør her. Og jeg synes dette her vitner om at din kanal er villig til å... Men hvorfor er ikke du med på dette her? Ja, dette er en pilot. Det er det akkurat da. Det er et forslag til et program. Det er morsomt og lovende hvordan NRK har tenkt å forny seg i neste årtusen. Trond-Viggo. Er det meg? Jeg har to ting. Det første er at jeg leste i VG 26. april. Der skal altså Løver, vår forsvarsminister, ha møtt Madeleine Albright, og hun har sagt, nå sier det der en andre, ja, dette går kjempefint til å være en direktsending. Der er den. Hun sier, vi må søle meg ta en prat, sa amerikanernes utenriksminister Madeleine Albright. Snakker jeg så godt norsk? Ja, for det første, det andre er antagelig sånn ikke sagt det, men hva er det man sier på engelsk da? We damn have to check the talk. Hva er det hun har sagt? Hva var det hun sa? We son of a bitch have to have a chat. Og hvis hun bare sa... Have you chat in Syria, kanskje i Syria? Hvis hun bare sa, I'd like to talk with you later on, så er det liksom så leit over sånn. Vi må søren meg ta en prat. Hva er det de snakker om på disse møtene? Det andre jeg har, det er også et litt forbausende oppslag. Jeg vet ikke om det kommer på skjermen. Her står det. Det er Thomas Gjertsen som går ut til en premiere. Slutt står det. TV-Norge-programleder Thomas Gjertsen vil til NRK. Nå er jeg lei Oftebro, sa han og gliste til offshore sexbombe Mia. Hva er dette? Skal være glad det ikke var omvendt. Du vet, det var på en sånn dansepremiere. Jeg ble alltid litt full på danseforestillinger, så det gikk jo litt gærent. Men det er noe det. Bortsett fra at du... Jeg har manipulert det, altså egentlig sa du noe helt annet. Men... Men jeg er veldig glad det ikke stod omvendt. Men er det sant? Hva da? De to tingene. At du vil til NRK, og at du er lei Oftebro. Jeg er lei av Silje og Nils Ole. Det har jeg ikke sånn. Jeg har ventet deg nå. Det er flere som er lei av hverandre her enn akkurat. Nei, det kom bort til en lei streng. Der lurer jeg ikke på noe mer. Mian, er det deg? Ja, jeg fant ikke noe ordentlig avis. Han bare kødd det klippet. Det er bare kødd. Han har manipulert avisen. Det er bare ikke det minste på. Nei, det er kødd. Ikke snakk faen med kødd. Unnskyld, Mia. Unnskyld, vær så god. Tertnes, vær så god. Det er det. Nei, jeg fant ikke noe ordentlig avis om VG og sånt, jeg vet ikke hvor ordentlig det er. Så jeg leste Filter, en gateavis. Og da fant jeg Hans Bauge, som er egentlig en bra fyr. Og det går med den diskusjonen der om det er bra å ha grisehjerte eller ikke. Da har han en uttalelse her som sier... Kan du en gang til, at det er bra å ha grisehjerte? Ja, om... Er det noe spesielt i Bergen? Nei,
Har ikke dere hørt den diskusjonen? Jo, da, vi har hørt. Og sånn, ja, om man kan operere et grisehjerte, ja, du får et annet hjerte som er dårlig. Det gjør det veldig vanskelig, du, da. Nei, jeg er bare dum, så jeg vil bare veldig gjerne forstå det. Han har grisehjerne, skjønner du. Mia, vær så god. La Mia fullføre. Nei, det var jo faktisk mye morsommere enn jeg som står der. Takk for de ordene, takk. Ja. Ok, er det noe verre at folk går rundt med et grisehjerte når det er så mange som går rundt med et grisetryne? Ja, det kan vel også gjelde for meg. Nei, det er veldig. Thomas? Nei, jeg har bare ikke lyst til å slippe den homofestivalen helt. Fordi vi er der igjen, og vi kommer dit igjen og igjen. Men det er, i går så snakket vi om at det var en homohistorisk vandring her i byen, og som skulle arrangeres, og det var da en hovedfagsstudent her i byen som skulle da ta en homohistorisk vandring. Og så stod det i dag i BA, det var veldig trist, bare to kom på homovandring. Og det synes jeg var veldig dumt, for det er tross alt ganske interessant å se. Og jeg tenkte jeg ville vise et klipp på hva som faktisk skjedde på den vandringen i dag, så se her. Ja, da begynner vi å nærme oss slutten på denne vandringen her i dag. Og for å oppsummere litt, så kan vi jo si at det var her nede i kaiområdene her sånn, at de fleste mennene fant hverandre her i Bergen. Før vi gir oss helt, er det noen som har noen spørsmål? Hva med de offentlige badene, altså svømmehallen, var ikke det sentrale steder, kjekke steder? Det var avisrunden. Da skal vi snakke litt om flyfyll. For den siste tiden så har det vært en rekke saker om folk som er dritings og lager et helvete og bor i fly. Og i dagens VG kunne vi lese at vi nå har fått vår første dom som følge av flyfyll. Det dreier seg om en mann fra Østfold som for en tid tilbake gikk amok i et bråtenfly. Han var kanon og nektet å skru av mobiltelefonen, og da betjeningen snakket til han oppførte han seg truende. Og nå er mannen dømt til å betale 15 000 kroner. Ja, Nils Ole, mannen var jo selvfølgelig fra ditt hjemfylke, Østfold. Hvorfor tror du... Hør på disse reaksjonene her. Ja. Men hvorfor tror du dine samfylkinger har så problemer med å oppføre seg ordentlig når det kommer over 1000 fots høyde? Ja, de har det samme problemet når jeg er på landjorda, så jeg skjønner ikke hvorfor det overrasker deg i det hele tatt. Så det er mange som har vært i Østfold der på besøk. Det er hyggelig at dere drar litt på østkanten og rævd. Ja, hyggelig. Jeg skjønner ikke problemet. Det er vel verre hvis det er andre i flyet som er fulle enn passasjerene. En Østfold, ja. Det er helt enig. Altså, hvis det er kapteinen, for eksempel, så er det litt mer problem. Det er kapteinen? Ja. Vi tenkte vi skulle på en liten tur. Rundt om flyvertider, og så er vi i gang. Ja. Thomas... Og så er ikke sånn med beltene. Det har vært litt hyggelig også. Men Thomas, du har jo blitt nektet servering på samtlige flyselskaper her til lands. Fordi du drikker deg full og begynner å grafse på flyvertidene. Skjønner du at det er irriterende? Jeg er ikke så glad i å fly, vet du. Det er derfor... Alle vet jo at den beste medisinen mot flyskrekk, det er en gin tonic og et varmt kvinnebryst. Det er... Men mye av dere idrettsfolk er jo mye ute og reiser. Blir du redd for å fly når du hører at folk ombord i fly oppfører seg som om de skulle vært på utrykningslag? Nei, jeg er absolutt ikke. Du er en av dem som drikker, kanskje? Rom litt for et mesterskap. Nei, men jeg synes det er verst på charterturer til syden. Det er der det ikke. Og da er ikke man redd, da vil man bare komme ned. Men også danske båter har jo problemer med fyll. De lever jo av den, det er jo liksom noe poeng. Men man blir lett sjøsyk, vet du, det er noe med å... Jo, men hvorfor er det en så nær sammenkobling mellom transport og fyll? Jo, det begynner med sykler. Altså... Hvordan da? Nei, sykkelfyll. Vi har jo opplevd dette her alle sammen, har vi ikke det? Sykkelfyll? Fulle syklister, ja. Som ikke vil slå mobiltelefonen. Du ligger og drikker allerede i barnevognen, altså en tåteflaske hverandre. Ja, og de kjører jo gressklipper i fylla, og det er jo... Jeg synes ikke dette er noe nytt, egentlig. Men det er som du sa i stedet, altså fylla ombord på båter, på danske båten, det er jo greit, for der er det passasjerene, det er verre med fergene her på Vestlandet, hvor det er oftest kapteinen som er fullest her. Ja. Vi skal ut på en liten tur. Ja, kan du det? Ja, det er det.
poenget i dag var at de over halvparten av grunnstøtingene, de skjedde, nei, over halvparten av ulykker med båter, det var grunnstøtinger. Og det må være nå i fremme. Med beltene. Men tilbake til flyene. Nå har det jo vært mye forsinkelser på... Prisene virker på flere her nå. Ja, det har vært mye forsinkelser på hovedflyplassen. Altså, bør vi ikke se gjennom fingrene at folk tyr til flasken når de må henge rundt på Gardermoen i timesvis? Ja. Det, altså... Hva? Nei. Jo, vi må se litt gjennom fingrene med det. Men det er ikke sikkert vi bør ut og fly. Men man, altså... Det at man tyr til flaska når man henger rundt timesvis på Gardermoen, det gjorde man jo før flyplassen kom dit også. Det har man jo alltid gjort hvis man må være flere timer på Gardermoen. Før flyplassen kom? Ja. Har du vært der før det? Nei, men jeg har hørt om det. Gikk du rundt og så gjennom fingrene på Gardermoen? Det var sang om Gardermoen, hvor fulle folk var der før. Ja, før flyplassen kom. Men ombord i flyene så setter man da homofile pørsere til å passe på drita fulle nordlendinger. Det er jo akkurat omvendt av utestedene i Oslo, det. Der er det nordlendinger som passer på drita fulle homser. Unnskyld. Nei, men bør man her gjøre noe med sikkerhetsrutinene? Det fikk ikke jeg til å henge sammen. Nei, det blir så fullt på toalettene når disse homsene skal hjelpe de fulle nordlendingene på toalettene. Har du sa at det var homofile pursere som passer? Pursere? Ikke pursere, men pursere. Det er noe annet. You know what a purser is? Ja. Purser! We sir damn have to have a talk. Yeah, we do, you bastard. We sir for a purser. I show you my purse. Det er klart for det aller siste mandagsportrettet, og ja, vi har... Vi har jo nå sett Hoff i utallige varianter, og i kveld så skal vi rett og slett få møte han som skjuler seg bak alle karakterene. Gjest i mandagsportrettet i kveld er mannen bak Hoff, Espen Eckbo. Det er så jævlig bra. Det er så utrolig rått. Se på det antrekket der, det er bare helt vanvittig. Henrik, sjekk han der. Jeg har jobbet i mandagsklubben i 2 år. 2 år. 53 mandagsportretter. På mange måter så er det jo veldig synd å skulle gi seg nå, ikke sant? For at nå har vi kommet så godt inn i måten å jobbe på, og har jo masse ideer til typer til disse portrettene som hadde fungert så bra. Se for deg en pakkis, ikke sant? Bare sånn, jeg er bare bort i Norge nå etter det gjør det, bare spiller bare hvitløk, og bare sender datteren min til Pakistan for å gifte seg med fetteren sin fra Pakistan, og bare... Tatt en mongo, bare, ja, jeg spiller en mongo, kan jeg ikke snakke om, bare, ja, jeg er en mongo, jeg spiller i korps, jeg er en mongo, og det... Det hadde blitt så bra. Nei, det er jo helt usmakelig. Du kan ikke gjøre det der. Hvorfor skal Henrik være her nå? Ja, nå kjenner jo folk... Henrik! Folk vet jo hvem du er, altså det er greit for folk å få vite. Ja, men hør her, dette skal være mitt siste portrett. Jeg skal oppsummere alt jeg har gjort, og så skal plutselig han inn og stjele showet. Det synes ikke jeg er spesielt hyggelig. Det er nok mulig at det er enkelte damer som synes det er litt ekstra sas med gutter som har vært på TV, og at det kan bli lettere sånn sett, men jeg... Jeg er ikke så opptatt av det, egentlig. Jeg har jo kjæreste. Det var jo utrolig komisk, det der, egentlig, fordi Espen fikk seg jo kjæreste rett før vi begynte å lage mandagsklubben. Og det var vel ikke så veldig lurt. Jo. Du får jo garantert en som er ganske mye finere enn Hanne nå. Han er jo søt hund, da. Han er overleit, men jeg mener, så hun er jo ikke akkurat slank. Hun går litt opp og ned, men... Det går veldig opp, og hun er jo ikke den du går hånd i hånd på stranden om sommeren. Det... Dette kan vi ikke bruke. Noen du kan ikke holde på sånn. Det er jo helt sprøtt å tenke på, liksom, at man har blitt kjendis. Det er sånn, whoops, jeg var ikke helt forberedt. Kjendis og kjendis. Det er jeg blitt. Kjendis. Garantert. Jo, i hvert fall B-kjendis. Nei. Jo, er du dum? Klokkeklar B-kjendis. Det er ikke noe tvil om. Fremover nå, for min del, så blir det jo... å studere juss. Jeg studerer jo egentlig juss, jeg. Jeg tror ikke jeg kommer til å savne liksom, TV-jobbingen eller skuespillegreiene eller noe sånt nå, fordi at
Det er det som er så fint med jussen, at der er det såpass mange muligheter til å utfolde seg kreativt, ikke sant? Man har jo, for det første så kan man jo holde taler på disse jussfestene. Departementet kan gi forskrifter om merking av redskaper. Og da ser jeg liksom for meg at skal noen begynne å merke mitt redskap, så tenker jeg at de skal minst ha ordinær lovhjemmel, altså jeg skal ikke ha noen departementsforskrifter inne i bildet der. Da tar vi paragraf nummer 12! Jeg har en tante på Hawaii, ai, ai. Jeg tror det er en veldig fin erfaring hvis man skal bli advokat, da. Så er det jo en kjempeerfaring å ha med seg og ha vært en sånn gjennomgangsfigur i et TV-program. Greit, da får jeg bare stikke og holde av en lesesalsplass, jeg, så takk for samarbeidet, det var artig. Ha det. Litt om 1. mai, for i morgen er det 1. mai, og her i Bergen er hovedattraksjonen i årets feiring av Arbeidernes dag at Jens Stoltenberg kommer på besøk. Ellers kommer dagen til å forløpe her som i resten av landet, med 1. mai-frokost, tog, paroler, litt røde flagg og ikke minst en rekke festlige arbeidersanger. Hva du sa for det nå, at Jens Stoltenberg var her i anledning 1. mai, eller homodagene, hva du sa? 1. mai. Ja. Det er utrolig, nei. Ja, det har vært veldig uheldig, det er flere av oss med litt sånn grumsete rykte som har havnet i Bergen akkurat denne uken her, sånn, det har vært litt uheldig. Da. Ja, du er jo selv. Ja, det var det jeg sa, flere av oss, som jeg sa. Ja. Men Thomas, hei. Vi kommer jo til å bli sinnssykt fyllesjuk i morgen etter avslutningsfesten i dag. Ser du frem til å bli vekket på hotellsvitten din av folk som står utenfor og synger kampsanger? Man kaster noen penger til de såler i kjeften. Men Nils Ole, da du var ung idealist, så du for deg at du om 30 år kom til å feire 1. mai som bakfull, overbetalt TV-kjendis? Jeg har vel egentlig vært bakfull, underbetalt TV-kjendis i veldig mange år, så det er egentlig med betalingen, pluss at det er i Bergen som egentlig er det nye, det er ikke det andre også. Det er veldig dumt at... Nå blir det fredag kveld og veldig søtt! Det er 1. mai i morgen. Jenta fra Tertnes. Engel med. Ja. Nei, men det er jo... Det er fint, vet du. Hva? Ja. Ja, det er fint, vet du. Nei, men det... Ja. Nei, det er super det jeg skal si. Hva er det jeg skal si, tror du? Du har smekken opp. Nei, det har jeg ikke. Det er 1. mai i morgen. I dag står flaggstangen naken bak Eidsvolls grønner. Det er bare 1. mai-sang, da. Ja, bare ned. Nei, det var det jeg skulle si, at vi TV-kjendiser, vi pleier... Det er dumt at nå går den der 1. mai-feiringen vår i dass på grunn av avslutningsfesten. For vanligvis så pleier vi å bruke dagen. Vi står på barrikadene og kjemper våre saker. Vi er liksom våre kampsaker. Lengre åpningstider på smug og billig solarium og lavere seksuell lavalder. Og det er liksom, vi har på en måte... Det har våre ting å kjempe for. Dessuten så igjen i vårens lønnsforhandlinger så er det jo en av våre menn som har gått sterkest ut, nemlig Helge Hamlov. Han har jo vært ganske... Kraftig kravet. Ja, helt klart. Ja, vi så jo det på den videoen som ble vist tidligere i dag. Ja. Men Trond-Viggo, kommer du til å stå på barrikaden og veive med... 1. mai kom liksom litt sent i mitt liv. Jaha. 4. mai, 5. mai? Jeg vokste opp med plenklipping på 1. mai. Ja, så jeg kom sent på barrikadene, for å si det sånn. Men står du der i morgen? Det er jeg litt usikker på. Det kommer an på en del praktiske ting. Det er det som er, vet du, når jeg har gått sånn.
Men så er det rart når jeg går rundt i 1. mai-toget, så ser jeg ofte arbeiderne gå sånn etter seg, etter toget er ferdig, sånn, så går det sånn, hvor var det du skulle samle til? Valen? Hvor er det? Valen? Valen? Er det noe med perling på det her? Det er i Asker, det, hvem? Hva er valen? Selve arbeiderne har vel gått litt i oppløsning, selve det ordet. Kanskje det? Ja, arbeiderne. Er det oppløsning? Nei, ordet arbeiderne for meg er fylt med et litt odiøst og gammeldags innhold. Litt lett. Ja, nei, men på barrikadene må man være, når det passer seg. Ja. Det er ikke alltid det er 1. mai. Ja. Mia, som ungdom flest så driter vel du i 1. mai? Ja. Ja. Enkelt og greit. Vi har jo nattrocken, da. Det som er veldig ålreit for oss ungdom er at vi har nattrocken. Det føler jeg at da er det noe som vi kan ta tak i hjemme. Vi slipper å gå ut og kan sitte hjemme og se på TV i stedet. Kontrollerer. Da begynner vi faktisk å nærme oss slutten i Amalienklubben. Men før vi takker for oss, så syns jeg det er passende å ta en liten titt på alt som har skjedd i løpet av den tiden vi har holdt på her. Men for å være helt sikre på at kanalen aldri skal lure oss til å lage flere programmer, så tenkte jeg at vi skulle gjenoppfriske Bjarte Hjelmelands oppsigelsestaktikk fra første runde av Mandagsklubben, nemlig å urinere på Se og Hør. Så hvis vi kan få kastet disse bakover. Der, da. Altså. På. Ja, den veien. Mandagsklubben ble presentert av Mentos. Straks her på TV Norge. Aktuelt og været.